avsløringen faktisk nå for oktober måned. Så nå er det altså, har jeg hatt en måneds ferie. Det hadde jeg i august, som resulterte i at samlerne fikk ingen leveranse for september. Så denne måneden så hadde jeg lyst å lage et bilde som var til oppmuntring og som ville lyse opp i postkassen når de fikk denne leveransen. Og som dere ser bak, så er da dette maleriet som jeg malte for oktober. En jente som står i mørket, der du ser stjernehimmelen rundt henne, og hun holder et kubbelys i hånda si. Og så ser dere også alt dette lyset som lyser opp under henne. Og kanskje ikke veldig overraskende så har jeg kalt dette bildet for lyset. Og jeg innledet brevet som jeg skrev til samlerne. Her ser dere printet og brevet. Og jeg innledet da som sagt med bibelverset som står i Johannes 1,5. Lyset skinner i mørket, og mørket har ikke overvunnet det. Og det er sannheten, at uansett hvor mørkt det er rundt oss, så skinner lyset ifra evigheten. Lyset ifra Jesus skinner alltid i våre liv. Uansett hvordan våre omstendigheter er, så kan vi virkelig få erfare at Guds lys, Jesu lys, skinner i våre liv, i ånden vår, i hjertet vårt. Og det er det som er sannheten, som jeg også har beskrevet i dette brevet. For en del år siden, ganske mange år siden, så husker Jesus viste meg et syn, der han sier til meg, jeg har lyst til å vise deg hvordan det ser ut i den åndelige atmosfæren, der du går. Og der kunne jeg se meg selv, og dette gjelder jo ikke bare meg, dette gjelder alle oss som tror på Jesus, som har hans ånd i vår ånd. Der kunne jeg se hvordan lys på en måte bare, det lyste ut av alle porene i hele meg, som jeg gikk rundt som en opplyst figur i dette mørket, og det var den åndelige atmosfæren jeg så. Og når jeg kom inn på plasser der det var et veldig åndelig mørke, så kunne jeg se hvordan det lyset jeg bringte med meg på grunn av Jesus i min ånd, hvordan det opplyste atmosfæren rundt der jeg gikk. Så mennesker som da levde i åndelig mørke, og det vil da altså si de har ikke tatt imot Jesus, da er det et åndelig mørke. Det lyset som skinte ut av mitt vesen, det lyste opp rundt, sånn at disse menneskene kunne begynne å se. Og da, åndelig sett, så er det jo det dette betyr, at de begynner å få en åpenbaring. Der er noe som skjer når vi kommer inn i atmosfærer, inn i rom, sammen med mennesker. Og så sier Jesus til meg, til mer du gir meg plass i ditt liv, til sterkere vil mitt lys skinne gjennom ditt liv. Og jeg kunne til og med også se mørke åndskrefter. De klarte ikke å se meg som person. De så bare dette blendende lyset som skinte ut av mitt vesen, og de greide ikke å se meg, og de greide heller ikke å være i nærheten. Så dette var en oppmuntring fra Jesus, kjente jeg, så jeg hadde lyst til å dele med hver en av dere gjennom dette bildet. At vi må fylle oss med mye mer av Jesus, gi han mye mer rom i våre liv, så hans lys virkelig kan bli som en sinnssyk lys kastet gjennom våre liv. Og det er ikke en eneste åndsmakt som orker å være i vår nærhet, fordi Jesus skinner så klart i våre liv. Jeg har også da videre skrevet ned bibelverset fra Johannes 8,12, og her står det:
Igjen talte Jesus til folk og sa: «Jeg er verdens lys. Den som følger meg skal ikke vandre i mørket, men ha livets lys.» Så meg og deg, folkens, vi har livets lys brennende i våre liv. Og det skal skinne ut til denne verden. Det er virkelig et privilegium å få lov å være Kristi lysbærer. Hans skinnende brud på denne jorda. Det er det meg og deg er satt her til å være og gjøre. Vi skal være hans velduft, være hans lys på hver plass der vi går. Du og meg, vi er skapt for å skinne. Du og meg er skapt for å skifte omstendigheter. Du og meg er skapt for å etablere Guds rike der vi går. Og det er sannheten. Når vi vet hvem vi er i Jesus, og vi vet at hans rike og hans ånd, hans lys dveler i vårt indre med ett med Kristus, så kan vi vite at der vi planter våre bein, der vil Guds rike bli etablert. Meg og deg er himmelens representanter satt på denne jord for å etablere Faderens rike her på denne jorda. For et privilegium, folkens. For et privilegium. Så står det videre, jeg skal avslutte med dette. Og det står i Matteus 5, 14-16. Dere er verdens lys. En by som ligger på et fjell kan ikke skjules. Heller ikke tenner man en oljelampe og setter den under et kar. Nei, man setter den på en holder så den lyser for alle i huset. Slik skal deres lys skinne for menneskene, så de kan se de gode gjerningene dere gjør, og prise deres far i himmelen. Så jeg håper og jeg ber om at dette bildet, jeg skal ta det litt mer frem så dere kan se. Så jeg håper og jeg ber om at dette bildet vil være en påminning til hver og en av dere om at dere bærer Kristi lys i deres indre, i deres liv. Og du er kalt, og du er skapt for å skinne ut hans lys og hans herlighet på denne jorda. Fantastisk. Fantastisk privilegium. Og så har jeg også bare lyst til å vise, denne gang så fikk samlerne med en liten overraskelse. Henne gjør sånn. Og da lagde jeg noen egne bokmerker bare til samlerne denne gang. Og som dere kan se så har jeg pyntet det med en perle og fine silkebånd. Som de kan ha i Bibelen eller i bok eller hvor de vil. Litt forskjellige perler kan dere se. Og noen sånn. Har du lyst å bli medlem i Samlerklubben, så er du veldig hjertelig velkommen til det. Samlerklubben er et eksklusivt medlemskap der jeg søker Gud hver måned for et bilde og for ord som han ønsker jeg skal dele med samlerne. Så hver måned så vil det bli et nytt motiv. Og jeg sender ut Samlerklubb overraskelsen den første dagen i måneden, så det lar seg gjøre å sende ut i posten. Ønsker du å være medlem, så bare gå inn på hjemmesiden min og trykk på denne linken der det står Samlerklubb, og der gjør du som et vanlig kjøp. Fra neste måned av så kommer jeg til å sette opp prisen. Det har vært 200 kroner, men jeg kommer til å sette opp prisen til 250 kroner i måneden. Fordi jeg ser at dette er så vidt det går rundt på grunn av portoen er ganske dyr. Det er ganske dyrt å sende disse brevene ut i posten. Så jeg håper og ber om forståelse for det at jeg må sette opp prisen med 50 kroner i måneden. Ja vel, da håper jeg dere får en skinnende, lysende, fantastisk god dag og uke. Og så snakkes vi snart. Gud velsigne deg. Ha det godt.